Så vi etter ved en sending fra Iktus. Velkommen her i dag. Og evnet som i dag har vi valgt å kalle God Herren over kongen gjerrerne. Jeg skal lese 3 tekstbrot opp. Det som ligger mer av hjertet ved hessen evne i dag at Guds folk må suttja størrleikene og sannleikene i hessen, at God Herre over kongen gjerrerne, og tog hava vid fotland rett til vi anlite av God til å bia for teimen som høgt sett. Det det som vi innskjer sette fokus jo av, og vanlig at vi heilige andans, vi andans hjelp, at vetja andan, vetja sinne tja godsfolket til å bia for teimen som høgt sett. Tog ångat i av og høyda være meire bruk for tog just og i det. La deg kunne lese et år fra Esra bok, kapittel 1 og vers 1 til 3. Til å såleis. Fyrsta året og i Kyros konger og i Persia sett ved styre, vakte Herren for et år hansara, som Jeremia sier tala, skulle genga ut. Anta Kyrosar, Persare kongs, så la bå genga ut alt rujtjesutt og eisne skrivelige kundgjera. Så sier Kyros konger i Persia, Herren god himmelsins hever givet mer öll rujtje av gjørende, og han har avlagt mer a bytja seg hus i Jerusalem og Juda. Kvart han av tikkun og i høyre til folk hansara, vi honon vere god hansara, som han kan færa til Jerusalem og Juda, og bytja hus herrans Guds og Israels, han han god som bor i Jerusalem. Og så har vi et år, og i årtøkken om kapittel 21 og vers 1, og som ljóvar såleis. Hjarta kongsens som løker og i hånd herrans. Han leier det her som han vil. Og så skulle vi teka et år i 4 Timotheus brev, kapittel 2 og vers 1 til 3. Paulus sier her, I amene tikka nu fyrst av ötlun at bøner, akatlaner, forbøner, takkargerer, være hildna fyrir ötlun menneskjon, fyrir kongen og ötlun og høgtere sett, fyrir av vid kunna liva eit stilt og frialet loiv og i ötlun godsøtta og si prøye. Og så legger han at rett, hetta gode frelsare okkara, godt og tekkjelitt. Det som vi suttja og i Esra og i Nehemias bok til heter her, at Israels folk fyrir heimatet til Juda og i Israel. Vi kan se det såleis at Esra og Nehemias tver heimkomme bøker. Men la det kunne eisne fokusera av hettar her, at Jeremias, han hei profetera at etter halv fjers åren og i utleggt i Babel, så skulle Herren venta lagnot herra, folksutt, fra at være fengar i utleggt til å komme heim atter til fedraland herra Israel. Hette profetår i heva vid i Jeremias bok, kapittel 29, og vers 20 og vers 14. Hetta det som Esra og Nehemias skriva og tog kunne vi saktans kalla til på bøkene for heimkomo bøker. Vi har trutjar heimkomer og i hesson bavun bøkene. Til fyrra heimkomenar være rokna som høvus heimferienar, men den tria og den seinaste synder minne. Men lykka mykje vi har vi trutjar heimkomer eller heimferier og i hesson bavun bøkene a gjerra. Den første heimkomman ur Babel, eller fyrtanskuld Persien, til nu var det persiska størrevelde, heimsvelde som tidsi iver, det babyloniska heimsvelde. Den første heimkomman ur Babel, vi bruker året Babel, i 538. Det nok så tuttninga mykje her, vi etlite til profetåret til Jeremias,
jeg vil hefte okkom vi hendan hettar året 538, og til sjálvande åren Kristus som vi tåsa om. Altså, den første heimkomman ur Babel i åren 538, og det attarhøvdingren Serubabel, som eisne vil kalla for Sesbassar, og leier hese her første heimkommene, som vi kunne lese om i Esra kapittel 1 og vers 11. Søvegongtene, eller det søvelige samanhenge, hava vi i Esra kapittel 1 vers 1 her som vi låsa byrja vi, og til vi kapittel 6 og vers 22. Hentan her første heimkomman, eller heimferien, fyr fram medan Kyros konkur i fyrverande Babylon, eller i persiska heimsvelden. Da det kan hoksa en lutla løte om utlegtene, de første utlegtene. Og Israels folk og folk i Juda, de ble ikke kort i utleggt öll og i einon, men det var eisne i etapen, akkurat som heimferiener var i etapen vi visse middelrummen i middeln. Og hendan dagen ville at du eisne skal letja merke til og hefta det her, at han får øyra, som man sier. Nå fyrsta utlegten, altså nå det ikke heimferien, men utlegten, det var ført som fengar ur Israel eller ur Juda. Fyrsta utlegten av Israels folket ur Juda til Babel var i åren 605 sjølvande åren Kristus. Og ta så fyrsta heimkomman vi ser Babel var kommet til Jerusalem og i år 538 som vi nevnte i Johanne. Og ta ut hei som var kommet heim ta i 538 enn 2-3 år settene løtt og gruntene til tempelet. Ta vi kommet til år 535, det vil sige, og også nå om profet og Jeremias her, det vil sige at ta halvfjerds år lien, så gjerne første utlegtene i åren 605. Her har vi en stedfesting av god helter sunne lyfter. God helter sunne lyfter, som man i hesen føren lovaje nekv åra tutsjer framan undan og i djøknen Jeremias. Ta nasta heimkomman, eller heimferien ur Babel, i åren 408. Og ta det Esra, som vi kjenner nok så nekv til, som leier det seg nasta heimkommene av Israels, eller av judafolk, eller av godsfolk. Og til leser vi om i Esra kapittel 6, vers 1 og vers 6. Og søvegongtene hava vi i Esra kapittel 6, vers 1, og lykka til kapittel 20, vers 4, altså bøkene enda. Det vil si at Esra bok, hon handlar alt som hon om ta fyrste og ta neste heimferene. Henda nasta heimkomman, hon fyrir fram omlai arfors etter, eller 18 ta fyrste heimkomna, og nå det kongeren Artaxerxes, som var konger i persiska heimsvelden. Esra heien omlai 1650 manns heimesær, omframt kvinner og bøtten, og hvordan jeg bøtten har vært per familie til ringtja og til sida, men her hvordan jeg taler om nøkker 1000 mennesker som færa heim vi hånden. Esra var ikke ein av 8 høvdingene, ein som sier Babel, men han var prester, og han var eisne av høvdsprest 8. Han var beinaren 8-linjen vi Aron høvdsprest, så han stod i høvdspresta-linjene og kunne være høvdsprester om så skulle det være. Esra var en skriftlærter personer, og det stender om han som jeg husker ikke stender om nekken annan. Det stender om han at han var fullkunniger vi Moselov. Det sier meg så mye at hese maveren hever vært et slag av teologiskon lagfrøyenge og i middelen judafolk eller i middelen sitt egna folk. Esra, han var høgt metter i middelen menn i Babel, og han hei en rettelig høyan sosialan status,
og persara kongeren Artaxerxes hei stora viring fire Esra. Men det som var særligt vi hesen her mannen, hesen unga mannen Esra, til hettar, at han hei vent sitt hjärsta til Herran, og han hei sett seg fire at lesa og at rannsaka i året gods vi einen einaste endamale, og det var hettar at læra Guds folk i året gods, og at læra Guds folk Guds vilja at kjenna. Det var en veldig mal at heva, og det var vi innskje okkara at begge unge menn og unge kvinner og det og i samkomnen må seta seg hetta fire at granska Guds år vi hesen eina fyrir eia at ikke kunne være føre for å diskutere, om så kan sige, men først og fremst å være føre for å lære Guds folk opp i Guds åre og i øtlund eimjogleika og Kristus sinnaleie. Den tredje heimkomman ur persiska heimsvelden, eller ur Babel, i åren 445, altså den tredje heimferien. Og nå det altså Nehemias som talan om. Nå det han som fer heim, og til leser vi om i Nehemias bok, kapitel 2, og vers 5 og vers 8, og ta søvelige gongtene, ta søvelige sammenhenge, her vi i Nehemias kapitel 2, fra vers 1 og til vi vers 8. Det som Nehemias for undra gjerra til han kommer heim, til for å bytja murarna rundt om Jerusalem oppater og sette porstene og såleis få bygd byen Jerusalem oppater. Hetta nekka som vi leser om i Nehemias bok. Søvelige, så Nehemias bok framhald av Esra bok, men bøkene skrivager av kvørsunne personer, nevnelige Esra og Nehemias. Det som kjennelig for hese trutjar mennenar, eller kjempenar, som som damerna kallar der, Serubabel, Esra og Nehemias, til hettar at her brent og fire Guds sak, her brent og fire Guds versk. Her høtt og til dømes eina gaua og ettertraktaja, alle helst vi gauare løn, arbeidsstøvu og i persiska kongehusene. Men hese menn var til reier rokna tæ som ikke verst og i mån til å gjøre Guds vilja og noe Guds vilja. Akkurat som Paulus sier i Filippebraunen, at det som var med vinninger rokna som skaden at rokna og i måte tog å kjenne Jesus Kristus. Hese menn tar så om hvordan staurer og andalir, og hvordan staurer utan andalir tørveren og Juda og Jerusalem vær. Der så at bøyren la i sørlen, mureren la nye dotten, ødporstene nye dotten, atlan vi rundt om bøyen, og det ringast av atlan vær at tempelet la i ruinen, og tempeltjenastan vær ånden hova deg. Og det som eisen var hettar, at han stora fjölden av fölkje, så vær kom jeg heim ur Juda, atter til Juda og Jerusalem, de følte seg meira og minne, eller meiri heimleis nu enn åren de kom ur Babel, og de var totalt andalige disorienterade og frustrera, og hettar sa Nehemia, og hettar her så heser menn. Heser trutjer andalige leierne, Serubabel, Esra og Nehemias, der så tørven, den øyelige store andalige tørv, heima og Juda, og der kjente et sterkt kall av færa til verska. Og god hei vakt anda tarra til hettar, og ta våre luttner og viljer til at offra seg sjølvan. Som Jesus sier, han som vil fylja mer, og være læresveine mun må være til reier at nokta seg sjølvan. Og det var just det som hese mennene våre fire herrans sak. Serubabel, han får undra bytja tempelet, Esra får undra få tempeltjenestene i rettlega, og å få undervist følgjene,
og få øyløtene atter på plass i tempelen, medan Nehemias får under at arbeide opp av muren og få såleis byen oppatter at rikka Jerusalem. Hese mennene hadde hver sitt kall, og tar livde så sannelig eisne opp til sitt kall. Og det som særdeles avhverst ved som mannen at tar megnav, sjálvande vi Guds hjelp, få hese her grundstølpanar i Jerusalem oppatra standa, temple, tempeltjenestene og byar muren. Og ta i hese grundstølpanar virka av atter, ikkje for en tvam, kjent og tei som nylig var heimkommen ur Babylon, eller Babel, jødaner, ta kjente der seg heima atter. Bøkerna Esra og Nehemias, og søvnar hesa trudjar andalige kjempernar, Serubabel, Esra og Nehemias, eit krystallklart skula døme at god av sonnen herre iver kongen gjerrarinnar. Og som jeg sier, byrja vi. Hetta det som vi innskje, at vi Guds bøtt virkelig må teka til okkon, at god herre iver kongen gjerrarinnar. Og det just hetta som vi slige fast og i hesson boken. Og til det som vi som anstaklingar og som samkomma og i dagsens samfella må teka vi lære av, at god enn herre iver kongen gjerrarinnar. Hese trudje mennene, ta vore atler og utlegt, og gjennom fremmandon lande, først i Babel, og så gjerne i persiska heimsvelden, vi tar at i millertøyson vinner Persien av det babyloniske heimsvelden, og så videre, og tog kommer der eisne under det heimsvelden. Så tar de i utlegt og gjennom fremmandon lande under nøkron maktrykon, heitnon, vantrykkvande kongon, som Kyros, Darius og Artaxerxes. Hese kongar, vi Kyros i 8, hadde vunnet stor sikrar iver til stora og øyelige heimsvelden om Babel, og hadde lagt store parstar av de tagkjente heimen under seg, eisene eller uirokna Israel, ta norra rujtje og Juda, ta sunnara rujtje, vi Jerusalem. Hese kongar, tar hadde bestemt ongar staurar eller følsomme kjensler motvis nøkron gode, og han sa kvørda vær, og aller minst Israels Jehova, som kravde lytne og undergivne av sunne folk. Hese kongar, tar så meire seg sjálvar, som et slæ av gode til folkene, og hettar at folket hei ongun øron at tjena og undergjeva seg, utan just time. Hettar voru konganer, hettar voru mennener, hettar voru størmennene, fyrstaner, personlighetener, som hese trudger mennener, Serubabel, Esra og Nehemias, måtte hamla opp vi, måtte standa anledd til anledd, og samråvast vi, og få velvilt fra, undar i heila tidje skulle drøyma a få byggt landet oppatter. Tempelet, muranar, eller tempeltjenestene og Jerusalems murer. Öll oddsene, kunne vi sia, var i måter teimen. Stå i måter teimen, menneskenslige tale. Men vi har jo sagt, og vi har sagt av langt flere finner i disse talen her, at god herre iver kongen gjerrarinnar. Han ikkje til. Og hvordan fer nu troar alite til hesen trimon månen at røynast motvis hesen kongen. Tafæra vi det hitja at sinde narri på nu. Nå ser Babel, han var leiaren som jeg har nevnt, av de første heimferiene i årene 538. Og det var knapt 30.000 folk som får heim i honom. Og vi kan spyrja, hvordan gikk det nå tja Serubabel?
Her eisne ei profeti at letja merke til, akkurat som profetiet tja Jeremias. Knapt 200 år, åren Kyrus konkur, kjem til maktena i Persia. Ta hever god profetera og jøgnon profeten Isaias. Og til lesa vi i Isaias 45, vers 1 og til vi vers 13. Her sutja vi at god profeterar og jøgnon Isaias, at god skal reisa opp ein mektigan kong som er vald over nekvun tjauun, ein kong som heimsins tjauur hava alla viring og ötta fyre. Og hesen kongren var Kyrus. Kyrus som rådde over persiska heimsveldenon etter at han var vunnet sier over babyloniska heimsveldenon vi Nebukadnesar konge og åtta. Kyrus, persara kongren, var størliga siknaver av gode vi nekvun rujudøme og nekvare velvild fra Londonon som han lagt under seg. Ta jeg vil lesa i Isaias 45, 1-13, og jeg halte vi skulle fære lesa ett av hesson versen, og til Isaias 45 og vers 13. Her leser vi profetiet om Kyrus. Jeg har vakt han, altså han hadde Kyrus. Jeg har vakt han opp i rattfer, og atlar veier hansara skal i jauna. Han skal bytja opp bøymoin, og leisdjeva folkmøyt, som bort flott, ikkje fyrir løn og ikkje fyrir gavo, sier Herren god, her skærana. Nå tar jeg vil lesa hese her versene i Isaias 45, så sudja vi at Kyrus konkur var utvaldur av gode, at vera tænare og at vera ambogods til å få folksutt heim ur utlegtene, ta i 70 årene som Jeremias profeterar om lien. Og nå tar de 70 årene narskavst. Hva hender ta? Ta veke god anda Kyrusar som vi låser og Isaias og i Esra 1. La deg lese ta verset atter. Fyrsta året og i Kyrus kongur i Persia sæt vi styre, ta vakte Herren for at år hansara som Jeremia sier tala skulle genga ut anda Kyrusar persara kongs, så han bå genga ut om alt rujtjesut og eisne skrivliga kundgjera og så videre, og så videre. Jeg sier 70 årene narskast. Så, som sier Johannes, så veker god anda Kyrusar. Vi har sånn endamalen at oppfylla sitt egna år såleis er skilja, at Kyrus fær personliga omsorgan og forståelse i hjärsta og sinne fyrir Israels falske, som resulterar i hesson at Kyrus være sannførder om at dette fremmande falske som bor i landet hansara, tar jødaner, tar må sleppa heim til sitt heimland at dyrka sin god. Og atter en stafesting av at god herre iver kongen gjerrarinnar. Lat okon teka hatta til okon nu med vi lusta og det etter åregods. Ta så på Serubabel for at tåsa vi Kyrus med så vi skifter, så grøntlig oss vi det samme. Fra kongsens hui. Og Kyrus, han sendte bo ut til folket og til jødanar. Og her kunne vi lese i Esra kapittel 1 og vers 3. Hvor tann av tikkun og i høyre til folk hansara, vi hånden ved det god hansara, han kan færa til Jerusalem og Juda, og bytja hus herrans Guds og Israels. Han han god som bor i Jerusalem. Kyrus gav seg i Babel, og taiman som får det heim vi honom, atlar huksande sømter, og atlar møvelige rykar gaver. Og han gav seg i Babel siklingar løyve til å flyta til flottning av tilfære til tempelet. Og han gav dem visum av feras vi i jøgne Londone som hørte til rujtje,
Og i tilfelle av at onkra landshøvdingen gjør det vrøvl, så kunne Serubabel alltid vise fram visumme, og så kunne hese landshøvdingen ikke sia meir eller gjøre meir. Serubabel og 2,5 de kom til Juda, og sammen vi hånden teimen prestar, levittar og håperen av donalige folk, og de for under at bytja tempelet. Alt dette her arbeidet til Jack og metallig godt, og det var en fantastisk einleidje, og det var spenninger i luften med den folket. Det var a suttja tempelet a blå rast av nutsjon, og folket gledde seg til hese reglerlige gudstjenestene i templene. Og i rønt og verum, så var det såleis at folkgods ble jo kort utleggt som østligt av terran rævelige avgåta durskan og i landen, bei i Israel, sånne og i Juda. Men menet det var jo utleggt, ta blei folkgods Israel, folkgods og det store og heila rensa fra avgåta durskan. Det var et godt østligt av Noah under utleggt. Og det gleder seg dette her, at alt var rast opp av nutsjon, tempelet og tempeltjenastan, men så hender det som mengan hender da Guds verk hever framgångt. Og dette må vi eisne som Guds folk i det være klar iver. Dette er det som alltid kan hende. Og det var dette at futsjenden for å gjøre allopp av deg til disse forateimen å gjøre hettar arbeid. Futsjenden yngste ikke at tempeltjenastan skulle komme opp atter, og at Jerusalem skulle atterfæra fungere innanfor Jerusalems murar, og så videre. Dette leser vi om i Esra kapittel 4 og vers 4 og 5. Og vet du hva hendte? Futsjenden fikk stekka arbeiden, og fikk stekka arbeiden i middelen 16 og 20 år. Til Johan Egv, og til eisne Egv. Hetta megna i futsjenden. Men god, som herre over kongen gjerrerne, atter her avvirska i han hjärsta og sinnaleie av persara kongen, som i hesen førenen var Darius konger. Og ta i hesen kongeren skilte, at undangonge mever hansara Kyros konger, heie og brunalia. Darius visste så lite om dette her vi følte gods, og så videre, og så videre. Men da han skilte til at Kyros konger og brunalia heie givet følte noen løyve a færa heim og enda avlagt følte noen a bytja tempelet, så gjør de han det samme, og sørte fire at dette kunne bare tidje opp at. Darius, han avleie følte noen, futjenden Israels, at løyva teimen at halda fram ved byggingene og tarnair, og han kom enda ved en dekrete at han skulle vise teimen som byggja tempelet atla velvilt, og anker rønt i fora, så stod i hesen dekreten at vi kommande kunne vanta seg a få en dom etla eina herra straff. Atter her hava vi denne stafesting av at god herre iver kongen gjerrerinnar. Så kom vi til Esra. Leiaren fyrir til nastu heimkommende. Vi 650 måneder, og vi kan spyrja hvordan gikk det nå til hånden. Eisne Esra yngste færa heim, og a få tempeltjenestene skipaja etter året og etter bovengods. Vi da langt vi inne på det at tempeltjenestene la jo i ruinen og holde purast av deg. Og han yngste eisne av rønti og har sett seg for å få silvere og gudle og all uiløtene som hørte til tempelet, å få det atter inn i tempelet. Det var så leis at Nebukadnesar, da han tog folk i utlegg, så leie han tempelet eisne, og han tog all uiløtene i tempelen og førde det til Babel. Uiløtene i tempelen hadde ometerlig stor tøytning, det hadde goddommelig tøytning, og i tjeneste og godsdorskan gods. Og tog var det at Esra yngste at teke seg uiløtene, så nek som han kunne få, at teke det at det visserlig juda, og få det innat i tempelet, da tempelet var
uppbyggt. Esra fikk 650 manns a koma visser, her i middelen var høvdingar, prestar, levittar og anna gott donaligt folk. Men det fyrsta som Esra måtte gjøre, det var a færa inn fyrir kongen, Artaxerxes, og a leggja fram fyrir hansara innskj. Og kongren var ikkje bæra einekvår. Han var hinn maktmiglaste som vi allerede har vært inne på, kongren og utakjente heimenon, nemlig at du stora persiska heimsveldenon. Og Esra, han har sjálfsagt bygge negg for Jesus sak, og det skilst av tog som Esra sier, eller uttaler seg, og i ørende 26 og 28 i kapittel 6, at han har bygge god at djeva kongenon at hjärsta og sinne, det ikke en vakker bøn, at djeva kongenon at hjärsta og sinne, som vel stidla for hans ombøn, og ikke at ivastøy, hever Esra hugsa år Salomon, så vidt eisne var lise, hjärsta kongsens som løker og i håndgods. Og Esra, han stod jo så framfyrir Artaxerxes kong, men ikke bare kong, tog at kongren hei sauna saman sutt stjøtnarra, i aldri av lise ångstane at det bestod av 6 måneder, men lukka mykje, og ikke bare til, men han eisne samla saman hendan dagen en delegasjon av høvdingon synen. Og nu stendur truar alite tja Esra av god syna store røynd. Og ønsker til at ivastøy, at anker av hesson rådjevun, og anker av hesson høvdingon, da det var se hendan her, lyde latna, tænare kongsens, koma innom horena og gengande avveie som måtte kongenon, at anker av dem hever hoksa, og gå, stakkars tu kjemme neppa ut herfra, vi løyvenon og i beholdt. Men god, han virskaje og hjärsta og sinne kongsens, såleis at kongur, hesen kongen Artaxerxes, vuste Esra alla velvild lengt ut det som Esra hei drømt eller vanta. Kongen gjever honom et dokument brev visser, som Esra skulle hava viser av visa fram så vær at han møtte onkrar trobeleikar affærene og jøgnen til imensko Londone og i rujtjene. Det egentlig en stortleitje at lesa brevet og suttja kvosse stora velvild og i hesen heitne kongren gav Esra. Du kan lesa brevet og i Esra bok kapittel 6 vers 12-26. Det ser ahova vers a lesa. Og i brevet her fryteker kongren enda Esra og alla teir som arbeidde saman vien og på tempelet fra a gjalda skatt. Og han hever en paragraf her i breven som sier at onker vær som ville føre arbeiden, så kunne vi komme til råkna vi å komme til doms og få en straff fire dem. Atter her har vi en stedfesting av at Gud herre iver kongen gjerrerinne. Jeg kunne huske meg at lese 2 verser 3 og i Esra kapittel 6, vers 26 og 28. Her stender, lovar vi Herren god fedra okkara, som gav konge slukte hjärsta, så hus Herrans og Jerusalem kunne være prutt, og som led med finna nøye tja konge og rådgjevaren hansara, og tja ötlun hinnen mæt og høvdingon kongs. Jeg kjente meg sterskan vid til at Herren god mun held håndsune iver mer, og jeg fikk sauna saman nekrar av høvdingon Israels til tess a færa heim vi mer. Hettar det år som Esra talar, og tilbyan til god hva det gode vi gjørs fyrir. Så det Nehemias. Nehemias vidar vid eisne ein heilan håp og han så leiaren fyrir til trio heimferiene, og vi spyrja hvordan gjekta til hon. Nå har vi sett hvordan gjekta Serubabel, hvordan gjekta Esra, hvordan gongta nu, eller ferda genga til Nehemias.
Nå Nehemias, han fratter hese tunge tøyendene heimanifra, at folk Guds og Juda og i Jerusalem, at de liva i storare nei og elendighet og vannære og i andaligere vannære, og at murar Jerusalems nye brottner og postene brent opp. Og dette gjør det Nehemias avmetalige ringt, og han får gratande innfyrir Guds asjon og i inneligere bøn. Og anså Serubabel og Esra, så måtte Nehemias eisene færa innfyrir heimsens mektigaste kong. Artaxerxes kongren i persiska heimsvelden, måtte han færa innfyrir, og vi skilja vi heson her, til kolossala dirve og avbjøving, og til høve godt, som hese trutje menn, Serubabel, Esra og Nehemias, måtte standa i fire, eller måtte fære Arenteir kunde gjera det som de kjente seg kattlegan til å gjøre. Hese menn var totalt avhengige og bundner av hva det gode gjørte og hjertanen av kongen. Tog så ikke vær, så var kongen naturlige bestemt ikke av tarra søye. Så Nehemias og sinne bøn han ber god at god måtte virka nøye og velvild og hjersta kongsens. Og så stod Nehemias framfor kongen Artaxerxes, som henda dagen sider av tronene, og han bygge konene tjasar, drottningene sjølva, å komme vi. Og ta i kongens her Nehemias koma, eller drottningen hun sett under lien i ånen, hesa løtene. Og da han ser Nehemias koma, ta undras kongren i det, og Nehemias blev bensjen. Han blev rattur, da han ser og merker reaksjonene til kongen. Men, nu vær ikkje a flutja. Nu vær a standa sånne rønt, og nu vær at det var alit av gode. Og han legger sitt hjertamal åpe og ærlige fram fyrir kongen. Og hva det vi sutja? Hva det Nehemias opplever? Han opplever en omvending som ferdig fram og hjersta kongsens Artaxerxes. Han viser Nehemias alla velvild og alt forståelse, og sendte enda en hernavardal vi Nehemias at verja han av ferene. Atter en stedfesting av, når prekfyre, at god herre iver kongen gjerrar rinnar. Arne fer vujare, så vil jeg gjerne at vi lesa tvei av tekstene atter Arne fer vujare. Og til 4 Timotheus 2, 1-3. I amenen nu fyrst av ötlun av bøner, akadlaner, forbøner, takkargerer, være hildna fyrir ötlun menneskjon, fyrir kongen og ötlun i høgtere sett, fyrir vi kunne liva stilt og frialit loiv, og i ötlun gudsøtta, og i ötlun sipruje. Og så det årtøkene kapitel 21 og vers 1, at hjarta kongsens som løkur og i hånd Guds. Nå Paulus skriver i Rombraun kapitel 15 og vers 4, at alt i aver skriva jo skriva okkon til lærdom. Bøkernar Esra og Nehemias og søvnar og mesa trutjar menninar, Serubabel, Esra og Nehemias, skrivajar samkommende og idea og okkon idea til andalian lærdom. Løyve og erfaringen til hesson trimon månnen kastar så sannelig ljós iver avmenningsna fra Paulus a bya fyrir taimon som roa fyrir borgon og så sannelig eisne iver år Salomons at hjarta kongsens som løkur og håndgods. Og vi det var se i røndunon til hesson trimon godsmånen god kan brøyta hjarta kongsens etter hansara vilja. Da Paulus sier at alt skriva okkon til lærdom, så vidar vi hettar, og må tryggva hesson, at god en samme idé, som har vært gjør. God en samme idé,
og at god framvegis herre iver kongen gjerrarinnar, og at god framvegis kan vetja anda kongsens at utføra hansara vilja, eisene i det i 2022. Hese tvei tekstbrotene som vi da var lise bant nu, og som vi les eisene byrja vi, og som min tekstur i det. Hese tekstbrotene av ein eller annan hot, politisk tona. Og til å letja helt greit fyrir dagen, hver politiske høvus leik luteren tja gudsfølge eier at vera, og enta hver politiska leiklot og god hever, og jeg tår jeg sier det såleis, at god en aktiver, stor politiskur god. Vi må omgående ivast i hesum, at konseptet, eller ideen, hotekje, mynduleitje, ivervöld, til lovgjevande nasjonala valde, eller det som vi eisne kallar for stjøtnen, regeringen og gjerne landet, et konsept, ein megin regla som ikkje opprunalega kommet opp i menneskehjertanon, eller mannahjertanon, men som god skaparen sjálfur hever innsett vi godommeligere tign, vi tog endamale at menneska skal liva fralst og liva trygt under lovgjevande arbeid og samstundes læra lytne fyrir gode og hansara åre. God skapte myndelega konseptet, ta han gav myndeleikan av gjørende iver i hendene av Adame og Eva. Ta han sier vidt deg, gjere tikkun til herrar iver gjørende. Og så gjerne ta, her var det alltid vært herrar som var rått iver gjørende. Apostelen Paulus, han slår fast i Rombraunen, hver leiklod og rujus mynderleikar eller ivervölden hever iver okkara løyve som borgare. Da han skriver til samkomna i Rom, hese årene i kapitel 13 og vers 1 og til 4. Vi skal sitere deg. Hvert menneske veret heimon ivervölden løyen som iver tog Tog ongen ivervölde som ikkje fra gode, ter settar av gode, ter fyrirskipar av gode, og tænarar gods. Nå har vi stittet det her, han har teksten lyde synd. Nå hese her anmenning kom Paulus vi til teg i Rom. Hans myndeleigen ta var ongen annar enn hin dropshungrande og tyranniske einavalsherren, keisaren Nero. Heimsins land, det var stort av kongen, av einavalsherren, og demokratisk valgton parlamentariskon samgongon og så videre. Og oppbyggjogne öldenar, så hava krutsk, forfylking, hunger og inflasjon sett dagsordanina som alltid hever avvirska tilverina så mykje at stórar folkeflytingar hava vere av heson, og såleis det framveis. Hikk bare etter til feskasta dømenon som vidskiftene med Russland og Ukraina. Hóast hettar, så hever god alltid haft, og framveis hever god ta iver ornav og støyringina av storpolitiske gongtene i heimenon, bæg lokalt og altsjåva. Tøy politiske myndeleigen innsetter av honom, og hansara tænare oppa godt og oppa ringt. Men tæm som særdeles avvært fyrir okkon, som tryggvande menn og kvinner, og her kom jeg inne på det, og så skal jeg færa være liver, som nevnte at byrja vei. Det som avvært fyrir okkon som tryggvande og fenga hettar, mine kære brøver og systrar som lust dessa løtna, det at god hever givi okkon
ein høvus leiglod og i politiske gongtene og i heimenon, bægir lokalt og altsjåa. Hetta var nekka som tar skilto. Hese trutjer, Serubabel, Esra og Nehemias. Annars hadde der iverhøver ikkje stilla seg opp imot tatøyarinnar mektigast og myndeleikon. Ta gripo så sanneliga visunum bønun, hese trutjer, inn og i tatøyarinnar stor politikk. Og god hever givet okkon eit vopn. Han har givet mer, han har givet her, han har givet samkomne eit vopn at bruka og i okkara politiske avbjøving, bæg lokalt og altsjåva, tøy, og i hesson samanhengen vi nevnlig öll som tryggvandi politikere, og hetta vopne bønnen. Hetta vopne bønnen. Og ta nå brukjen ferdig inne på vopna termologiene, så kunne vi kanskje si det såleis, at vopn av bønnen som et kraftet gjør til luftmissil, som fer inn i sjálvan himmelen, og rører Guds egna hjärsta, og som sujane sender bønene atter til gjerrar, her hon høyrer heima. Gode damer best at arbeida ved hjørstunnen av politikeren og maktpersonen heldur enn a senda vannlokker av der. Og tog det at det stendet skriva at god herre iver kongen gjerrarinnar, at hjarta kongsens som løker i håndgods, og at vi skulle bia fyrir taimon som høgt sett. Nå skulle vi færa og bia åren ende. Og jeg færa bia til om at bia samme vimmer, her som du sitter. Nå færa vi da venda okkur til god, ikke bia bare fyrir bia vi tomon åren, men venda okkur til god, som høyrer bøner, og til det som han teker mest alvorligt, til det godsfolk bier til han. Skulle vi bia, la det kun alt bia saman. Gå god og fægir og i himmelen. Takk fyrir at tutt alt valde, og at rujtje tutt og i allar æver. Takk fyrir bønar vopne som tu hever givet bøtten og tøynun. Fyrir djev okkon vil ikkje alltid nøyde dette vopne som vi bort. Vi tryggva at du høyrer okkon ta vi bia, og at du mentra sværa, og at du vil sværa bøn okkara som vil bia i det. Vi bia fyrir myndleikenen i London, her samvæsku fengar vera punter, her fölkje liver i armå, og her fölkje lujer under krutje, som verileiken med Russland og Ukraina i det. Vi bia di at du brøyder hoboren tja hesun høvo herron, etla at du flytet her ur sunnen høva embate såleis, krutje eller krutj, hunker og armå stekkar, og fölkje kan liva et stilt, frialigt og trygt liv i sunnen egna lande. Tøya tutte rujtje, valde og heiren og i allar æver. Amen. Takk fyrir.